Ja, så i denne utstillingen viser jeg arbeider eldre med nye verker. Alt fra spring-sommer 16-kolleksjonen min, det svart-hvite, det grafiske, til de helt nye verkene, er det jeg viser i min første store separatutstilling her på Nytida. Så måten min avgangskolleksjon ble laget på var egentlig ganske sånn motsatt vei av hvordan du egentlig skal gjøre det. Så jeg fant alle denne researchene, så begynte jeg å velge ut detaljer, begynte å tegne fra detaljene, og så begynte jeg med digitalprinting, det vil si printing som går direkte opp på stoff. Så da jobbet jeg med canvas, ganske sånn tykt lerretstoff, og så tegnet jeg mye av tegningene mine med motsatt hånd av hva jeg vanligvis tegner med for å skape den naive og lekende streken. Og dette begynte jeg egentlig med bare fordi jeg gikk i klasse med veldig mange fra Asia som var utrolig flinke til å tegne, så det ble på en måte min måte å skille meg ut på, bare å tegne med motsatt hånd av hva jeg vanligvis tegner med. Og da var den streken kom til livet, og digitalprintingen var på en måte min måte å få personligheten på plaggene. Fordi jeg kunne hverken sy eller pattern cutting når jeg gikk på skolen. Så det var min måte å få personligheten lettere på plaggene, på antrekkene. Dette, vi har jo hatt et stort prosjekt nå med Edda, hvor vi har fått se hennes kunstverk gjennom kjoler og forskjellige klær. Og så har vi blitt inspirert til å lage vår stil. Altså, elevene fikk jo utdelt tegneblokker og skulle tegne skisser, rable, prøve å være litt fri. Og det hun lærte oss var jo at vi skulle prøve å bruke motsatt hånd av det vi vanligvis bruker. Så, og det var veldig spennende, for da ble det jo ingen rette streker. Og elevene var jo i første runde veldig misfornøyd med det de hadde laget, for det ble ikke pent nok. De er vant til å kopiere bilder fra nettet veldig mye. Så det var en liten vei å gå, men så skjønte de at det trengte ikke å være rette streker og så stilisert da, som de vanligvis pleier. Så når jeg startet på womenswear-linjen, så var det nok jeg, om ikke den eneste, som ikke kunne sy eller pattern cutting når jeg startet. Så jeg hang på en måte alltid etter. Og første dagen så skulle jeg liksom sy en hvit skjorte jeg hadde aldri sydd før. Så jeg merket at det gjorde også til at jeg valgte kanskje litt mer utradisjonelle måter og metoder å jobbe på. Fordi det var et felt jeg ikke mestret. Og det er derfor jeg på en måte, når man ser denne kolleksjonen, med disse handskene og hvor naivt det er gjort, så er det gjort på den måten fordi jeg ikke ante hvordan jeg faktisk skulle sy det. Så jeg har jo bare lagt hånden min ned, tegnet rundt, og så har det blitt en handske. Og en av de marenskjolene, en av de kreasjonene, det skulle jo egentlig originalt sett være et lite skjørt, og så ble det printet feil, og så ble den til. Så ble den pyntet ut liksom 3-4 ganger så stor, og så ble det en stor kjole, som nå kalles marenskjolen. Så noen ganger er det jo det, jeg føler jeg omfavner det uperfekte. Framfor det perfekte. Jeg synes det forteller mer en sterkere historie. Og jeg tror det er viktig liksom, det å være uredd og gjøre ting på sin måte og være tro til seg selv. Da. Så i forbindelse med denne utstillingen så har jeg også da gjort et samarbeid med Volla skole, syneklassinger. Som har vært fantastisk morsomt, og kanskje også spesielt fordi jeg føler jeg har kanskje en litt utradisjonell historie og en litt annen historie å fortelle. For jeg var aldri den flinke på skolen, jeg var alltid en som hang etter. Læreren min sa det var liksom de verste patternsene hun hadde sett på 30 år på skolen. Så jeg føler for meg var det så viktig å få det frem på barna, og det er virkelig sånn. Det er ingenting, altså det er ikke, du må ikke tegne perfekt, du må ikke tegne innenfor kantene og liksom være veldig, veldig flink på noe. Du kan virkelig liksom være uredd og bare tørre å prøve. Så det, derfor synes jeg det var så utrolig morsomt å jobbe med barna til dette prosjektet. Og det å kunne gi dem oppgaver hvor du skulle tegne med motsatt hånd og egentlig sette de litt ut av komfortzonen. Jeg husker når jeg var på Valla skole og så på arbeidene, så var jo de arbeidene jeg valgte å plukke ut, for jeg var sånn, herregud, det var jo fantastisk det jeg har gjort. Det var jo ting som de selv ikke syns var noe fint.
Så noen ganger er det liksom det å få et annet øye på ting, og det å kunne også fortelle min historie og pushe det litt ut av komfortzonen, og tørre å tegne motsatt hånd og ikke være så redd for arbeidet, at ting skal være så pent, og ikke at det skal være så mye fokus på sluttproduktet, men mer prosessen. Det var kjempegøy med dette prosjektet. Så det som var morsomt var å gi barna oppgaver som var relevante i forhold til det jeg ville liksom vise da, i forhold til klesdesign også. Det å lage moodboard, det å sette sammen elementer av ting som inspirerer deg, det å kanskje finne gamle bilder av mormor hjemme eller noen i familien som du kunne ta med og scanne inn og bruke. Sette sammen moodboard i Pinterest, eller virkelig bare hva som helst som inspirerer dem. Og det var jo det som også var viktig å si for guttene også. Det er ikke sant, man må hjem og finne fram prinsessekjole eller de tingene der. Er det fotballdrakter dere er interessert i, så finn fram de og bli inspirert av de. Om det er fargene, tekstilene, hva enn det er. Så det var en av oppgavene, var å sette sammen moodboard. Finne fram tekstiler eller ting som inspirerer de. De skulle tegne med motsatt hånd av hva de vanligvis tegner med. Og så handlet det først og fremst om å på en måte noen ganger lukke øynene også, og bare tegne og høre på musikk i bakgrunnen. Og rett og slett sette mer fokus på prosessen enn sluttresultatet. Det var super viktig. Og så ble de også plassert i grupper. Og jeg synes det er også en veldig fin måte å jobbe på, fordi alle på gruppa har veldig forskjellige kvaliteter. Kanskje noen er flink med farger, noen er flink med tekstil. Noen er liksom, ja, så det å liksom måtte velge arbeider, så alle på en måte skulle tegne antrekk og plagg, og så skulle de etterpå sette sammen og velge kanskje handsker fra en person, hatt fra en annen person. Det å samarbeide, hvor viktig det er å se verdien i liksom det å jobbe sammen for å skape et ferdig resultat. Det var veldig gøy å se når jeg var innom skolen og tittet på alt arbeidene. Og det var jo veldig morsomt å se på tegninger som kanskje de syntes var stygge og egentlig ikke ville vise meg i tegneboken når jeg bladde helt de første sidene. Det var jo de tegningene jeg var sånn, å herregud, dette her skulle jeg ønske jeg kunne brukt i min kolleksjon. Gjennom dette samarbeidet så har jo elevene lært enormt mye. Og kunst- og håndverksfaget på skolen, der står det jo at de skal utvikle kreativitet, skaperevne, være med å designe og faktisk også sette opp utstillinger. Og det er jo ikke lett for oss å få til på skolen, men i dette samarbeidet så har vi jo klart det. For da har jo Nitya bidratt masse med hjelp og støtte og ja, midler, lokaler. Så at vi har kunnet stille ut og være med fysisk og lage utstillinger også. Det har vært spennende for elevene, tror jeg. Og nå blir det jo veldig spennende når de nå skal få vise dette for foreldrene sine og andre. Det jeg hører de sier er at de synes det er gøy å gjøre ting utenfor skolen. Og jeg har alltid likt å finne på ting utenfor skolebygget. Som lærer så kan det bli, jeg ser jo det at elevene blir kjei og lei av å sitte inne i klasserommet og gjøre oppgaver, men de blir inspirert når de kommer ut, enten de kommer i naturen eller de kommer på kunstsenter eller hva som helst, og kan bli inspirert, og de møter også andre enn bare oss vanlige faste lærere. Det er mye morsommere å være på Nitya enn å få på skolen, fordi det er litt kjedelig på skolen. Når du er hver dag, så kan du komme til nye steder i hvert fall. Jeg tenker at den erfaringsutvekslingen og samarbeidet med Nitya har jo vært veldig unikt, flott. Mange elever har fått utvidet kunstbegrepet sitt, absolutt. Mye mer enn vi på skolen klarer å bidra til. Og de får oppleve, sanse,
ja, utstillinger på en annen måte enn det vi kan vise på en smartboard, for eksempel. Når Edda kom på skolen, så lærte vi mange forskjellige teknikker på å tegne, og en av dem var at vi tegnet med venstrehånd. Poenget med dette var jo å vite at arbeidet var ikke så nøye om du skulle gjøre det med høyrehånd. Det måtte ikke bli perfekt, men at man kunne lage en kjole eller et kjørt av venstrehånda, da. At kluss kunne bli til en kreasjon. Det har jo vært spennende at Edda får besøk, fordi hun har jo lært noe nytt. Hun fortalte om at hun ikke hadde vært så flink på kunstskolen sin, og at læreren ikke hadde syntes at hun hadde hatt bra kunst. Men til slutten så hadde hun jo funnet ut at hun var like bra i kunst og skriving, selv om hun ikke var like flink til å sy som de andre. Men at hun fant sin egen stil å gå, da. Vi var jo så heldige å få komme inn i dette samarbeidet med Nitya, som ble støttet av Sparebankstiftelsen. Og da ble jo jeg kontakta, fordi jeg har vært en fast bruker av Nitya, tidligere Akershus kunstsenter. Og om jeg ville være med på dette samarbeidet, og da kom det jo en del penger med, og det var jo veldig fint for oss, for det er jo ikke så god råd i skolen. Så vi fikk jo midler, vi fikk møte kunstnere, designere og alt. Og det har jo vært veldig, veldig inspirerende, og det er helt unikt om dette samarbeidet, og vi hadde jo ikke fått til det samme selv da. Så vi har da laget en gigantisk cap med alle disse tegnene til barna, som er bygget på tre forskjellige lag med Duchess Hatten. Som har vært superspennende å sette sammen, og jeg gleder meg bare så mye til å vise barna noe som de har vært så stor del av, og også kunne se tegningene sine på lerret, på stoff, og se at det har blitt et ferdig produkt, og at det er noe som alle har vært med på å skape. Det er jo gøy å se på utstillingen til Edda, for det har jo... Man gjør noe annet enn å bare sitte og skrive. Så det som også var veldig, veldig morsomt med dette prosjektet, var at man kunne videreutvikle det. Og rett og slett få laget antrekk basert på alle disse tegningene til barna. Så når jeg var på Våle skole, var jeg og valgte ut tegninger fra alle elevene. Og fikk da satt dem sammen i London til et digitalt print av disse små tegningene. Og det var jo så mye morsomme detaljer, og det var så gøy å se hva de hadde skapt. Og det å da kunne lage et antrekk som alle barna har vært med på å skape, å kunne stille ut det her på Nitya, det var et fantastisk morsomt prosjekt, for det gjør at barna også føler eierskap til kunsten, og tenker, her har jeg vært med på å skape noe. Så vi har da laget en gigantisk cap med alle disse tegnene til barna, som er bygget på tre forskjellige lag med Duchess Hatten, som har vært superspennende å sette sammen, og jeg gleder meg bare så mye til å vise barna noe som de har vært så stor del av, og også kunne se tegningene sine på lerret, på stoff, og se at det har blitt et ferdig produkt, og at det er noe som alle har vært med på å skape.